Ja, hola amigos. Etter denne tragiske hendelsen i Aranjuez for noen uker siden har vi endelig kommet oss ut på tur igjen. Vi er nå i Guadalupe. Det er ikke akkurat første gang vi er her. Vi har lagt oss til på campingplassen her. Ja, hvis det går an å ha en stamcampingplass, så er i hvert fall dette vår stamcampingplass. Vi har besøkt den jevnlig de siste 12 årene nå. Det er ikke så veldig langt ifra Mérida. 12 mil å kjøre. Med den gamle bobilen vår så tar det ca. 2 timer. For det er litt smale veier, men en veldig fin vei. Dette er, skal vi se, jernbanebroen i Mérida. Det er ikke at det har aldri gått tog på den, men den blir i hvert fall bygd som det. De bygde jernbanestasjon og 2 svære tunneller og ja. Men så fant de plutselig ut at det var ikke plassen å ha tog. Ikke i Guadalupe. Ja, dette er Guadalupe sett fra nedsiden. Velkommen til Guadalupe, står det her. Det er jo synd å si, men forfallet i Guadalupe er jo også tydelig. Det er finanskrise på gang, men de har begynt å pusse opp klosteret. For oss som har sett klosteret før, gjør ikke det noen ting da, for vi vet hvordan det ser ut, hvor fint det er. Dette huset her, det har stått til salgs i 12 år. Det ligger veldig fint til midt i Guadalupe sentrum. Vi var på visning på det for 12 år siden, og siden så har det bare stått til salgs. Ja, dette er altså da plassen foran klosteret. Her skjedde det noe rart med videoopptaket. Det går ikke med normal hastighet, jeg vet ikke helt hva som har skjedd. Men som dere ser så er det altså heisekraner og sånt som skjemmer ut bildet. Men vi har jo lastet opp nok av videoer fra Guadalupe tidligere, så bare søk på de så kan dere se hvor fint det ser ut i Guadalupe under normale forhold. Dette her er en fin plass med god utsikt, med mange benker og ja, grei plass å slappe av. Kunne gjerne vært litt mer grønt, men ok, det er i hvert fall vedlikeholdsfritt, og det er jo viktig i disse budsjetttider. Fjellet midt i bildet nå, det har vi vært på mange gang. Vi har tenkt oss opp en tur nå i år også. Det er ikke alt som er like fint i Guadalupe. De kunne jo gjort noe bedre ut av det der, og trenger ikke da dekkene ligger sånn midt i synet. Men jevnt over så er det jo veldig fint her da. Dette er campingplassen sett fra hovedveien. Den ligger i en dump i Guadalupe, altså mye lavere enn byen. Vi har jo nå kommet oss tilbake til campingplassen. Campingplassen har en alldeles utmerket restaurant. Den har vi spist på mange gang. Og vi har hatt med mange gjester, og det blir jo overrasket over hvor god den maten de serverer her er. I tillegg til campingplass og restaurant, så er det også et ganske bra hospits her med lave priser, så jeg kan bare anbefale det, og så har de et veldig bra svømmebasseng. Det er også vist tidligere, så det tar vi ikke med nå. Nei, la meg heller se litt på maten. Den spiste vi jo i Patioenlys, som jo er et nydelig og rolig sted. Dessverre ingen andre som spiste der i går kveld. Men sånn er det. Veldig ofte så er vi alene. Vi er faktisk helt alene på campingplassen nå. Det er altså da tirsdagskvelden. Da er vi helt alene på campingplassen. Men dette er altså ikke i kveld. Dette var i, skal vi si, i går kveld. Dette er min forrett. Det er Rodillas Verdes. En relativt enkel, men veldig smakfull rett. Han klarte å gjøre noe sånn spesielt ut av den sausen. Endre, han var ikke noe særlig sulten, så han ville bare ha et par speilegg og litt franske poteter. Greit nok det. Det kostet ikke noe særlig. Men det gjør ikke min hovedrett heller.
den er helt utrolig godt. Det er helt utrolig godt. Dette er spansk småhai, cazón. Altså, noen har moret seg med en liten feiloversettelse og fått det til å bli spansk fjellhai. Men det, ja, ja. Og så dessert da. Dette bildet tar jeg med for å friste søsteren min. Verdens beste natilla. Natilla, det er en slags vaniljekrem. Men, ja, det er mye bedre enn det da. I dag så tok vi turen opp til byen enda en gang. Det er faktisk et ganske godt stykke å gå. Her ser dere igjen jernbanebruen, som dere aldri har låget skinner på. Den litt av et byggverk. Det må jo ha kostet mye penger å lage den. Nå brukes den bare til sauer og sånt noe. Vi har en favorittbar, en stambar i Guadalupe, som har besøkt 12 år på rad. Og de synes jo at det er helt utrolig at vi kommer tilbake hele veien. Den heter La Marina, ligger litt i utkanten, og har dermed ikke turistpriser. Så det kan bare anbefales. Der er veldig mange turister, eller såkalte pilgrimer, som kommer til Guadalupe. Og på grunn av det, så er prisene på plassene relativt høye. Men hvis du drar litt ut av sentrum, sånn ca. 300-400 meter til La Marina, så er det 250 meter er det vist kun. Så er prisene helt normale igjen. Så det kan jeg bare anbefale. I kveld så skal vi spise på campingplassrestauranten igjen. For å bare ønske dere en riktig god fortsatt tirsdagskveld. Litt synd at det ikke ble norsk seier i Tour de France. Hadde håpet det. Men, vi får håpe på det beste i morgen. Nå skal dere til slutt få se litt av hvordan forholdene er her akkurat nå. Og så helt til slutt, et klipp fra Merida for et par dager siden. Jeg har ikke funnet noen plass å laste det opp til. Så for å komme her nå til slutt fra Cantares Karaoke i Merida. Det er sjefen selv, Gino, som synger. El amor de mi
siendo tú. Por lo que más quieras, no me arranques de ti. De rodillas te ruego, no me dejes así. Det var alt for i dag. Hvis du likte det du så, så kan du jo trykke på like-knappen. Hvis du har lyst til å se mer, så kan du jo trykke på abonner. Ha en riktig, riktig god dag.